Det er faktisk veldig bra med sånn program. Ja. Bare fortelle litt om hvordan, hva du gjør når du spiller. Ja. Hvor gammel du da? Man sier sånn om du har fortelle hva du heter nå, så kanskje gjør det. Ikke sant, jeg gjør ikke det der andre. Nei, da, bare fortell hva du liksom, og der skal jeg hoppe, og det var vanskelig liksom. Og... Nei, Gud, nei, nei, nei! Sånn da. Ohoi. Ja, hemmelig verden, eller? Må ha tak i det. Jeg får masse penger her. Ja. Så må jeg ha sånn helgen. Hva er helgen? Det ringer på huet. Ja. Hva må det ringe på huet? Han har ikke ring på noe. Han har en propell. Det ligner. Jeg så etter hvert, men det så ut som det var helgen. Det er litt mye lyd her da, egentlig. Ja da. Det er bare en prøveinnspilling også, for å se hvordan det blir. Skal si at jeg er klare på klar. Oi, det var lurt. Beskyttelse. Hva er god? Mm-hmm. Jeg tror det var meningen at man skulle springe der. Veldig bra, ja. Det går hvertfall an. Høy! Ah. Nei, det er også spørsmålet og ferdig. Jeg kan ikke spille mer. Men dere har ikke satt... Jeg er ikke ferdig. Jeg har ikke satt min, jeg skal sette min nå. Å ja, det er sånn, nå er varm, ovnen varm. Ja. I see. Tenk at du har klart så lenge uten å misse deg, ikke? Ja. Du er flink. Se hvor tøff jeg er. Der nede. Oh. Bra. Og så tilbake igjen. Spring. Ah. Ekstra liv. Og nå er det boss. Au! Se nå, Kirsti. Du forteller litt hva som skal skje da, Aksel. Kirsti, se nå. Ja, jeg ser. Au, det er ikke au! Da! Au! Ah! Jeg må stoppe litt til. Kommandant! Kommandant! På? Kommandant. Fjertelmen. Ok. Ah, bra. Kommer seg aldri hit. Der da. Har du den, tror jeg. Høy. Der. Ha det. Veldig bra. Hvor lang tid tror du du brukte på den banen her? Prøv å gjette. Hele filmen. Ja, 4,5.